det her ungdom som leser voksenlitteratur, noen betraktninger. Jeg kommer til å komme inn på litt av hvert etter hvert. Jeg er altså utdannet litteraturviter fra Universitetet i Bergen. Jeg har arbeidet i Bergens Tidende siden 1999, og har, som Bjarte sa, vært involvert i Ungdommens kritikerpris siden oppstarten i 2005. For jeg og da Erik Vassenden og Margunn Vikestad, vi var pionerkomiteen. Vi var den første komité som plukket ut da bøker til de juryklassene som er i 2005. Vi som er nominasjonskomité, kanskje det har vært sagt før i dag, men som jeg sier igjen, vi skal ikke ta hensyn til hverken målform eller sjanger eller kjønn eller noe som helst. Kun kvalitet. Og det dere ser bak meg nå er da de 8 bøkene vi plukket. Det er da tidenes første bøker til Ungdommens kritikerpris. Vår liste. De som ble nominert som ungdomskritikerpris og kritikerprisen er jo sammenfallende, men har en viss forskjellig struktur. Og skal bare vise de bøkene som ble nominert til kritikerprisen samme år. Det er litt færre bøker. Det er de. Så 2 av de vi nominerte ble også nominert til kritikerprisen av voksne. De elevene som er der, det tror jeg, det er min hypotese, at de har blitt eksponert mest for som målgruppe kunst og kultur. Altså typisk ungdomsbøker, typisk ungdoms-tv-serier, ungdomsfilmer, hvor ungdom da er hovedpersonen med typisk ungdommelige problemer. Og de mangler trening om å forholde seg til personer og utfordringer som man møter på i et voksen fiksjonsunivers. Og det vi ser når vi har 3 besøk i en klasse, det at det går ganske kjapt at de endrer språk og vokabular og begrepsapparat når de skal vurdere karakterene svakhet og styrke, når de blir tvungen til å utvikle seg vekk fra den umiddelbare avvisning. Jeg liker den ikke, eller ja, han synes det er fint. Altså til å argumentere og få et kritisk og vurderende blikk på hvordan karakterer faktisk vil bygge opp, så får vi også mer nyansert blikk på at det skal mer til en identifikasjon. Første rekke synes jeg ungdomsleserne er skarpe og kritiske lesere som tar i rekke en hel rekke kriterier når de feller dom over bøkene. På grunn av alderen så har de tilsynelatende en intuitiv måte å lese og vurdere tekst på en voksne kritikere. Men de diskusjonene som foregår i klasserommene, de har faktisk ikke skilt seg så veldig fra de debattene som foregår i den litterære offentligheten i årenes løp. De bøkene som har vekket mest, nå skal jeg bare snakke om prisvinnere, jeg skal snakke litt om de bøkene som da har vekket mest diskusjon og temperatur i de klassejurene jeg har vært innom i de her årene, er bøker hvor romanens fiksjonsunivers er bygget på faktiske personer og hendelser. Det er med andre ord bøker hvor moralske spørsmål utfordrer estetiske kriterier. Og i den sammenhengen er det verdt å nevne at Ungdommens kritikerpris har eksistert parallelt med den selvbiografiske bølgen som har hjemsøkt vårt land de siste 10 årene. Ferdig med debut nå. Så de her juryklassene, de har lest Knausgård, de har lest Thomas Espedal, de har lest Gaute Høyvald og andre representanter for den bølgen. Kommer nærmere inn på hva de mener om den saken. Vi skal se litt nærmere på et knippe utvalgte år, hvilke bøker som har vakt diskusjon, og hva som ikke har gjort det. Det vil si at dere skal få se de listene, men vi skal prøve å komme på det. Så skal jeg si litt enkelte år hva ungdom har ment om de bøkene voksenkritikerne har gitt kritikerprisen. Og de deler ut prisen trent på samme tid, så ungdom vet ikke hvilken pris de vokser, altså hvilken bok som vil få kritikerprisen. Jeg tror ikke de ville brydd seg. Nei, det vil ikke. De er veldig herlig anti-autoritære i våre dager. Jeg må jo bare si det. Ok, 2005 så skulle jeg nå vise dere hvilke bøker som vi nominerte, som dere så et lite snutt av her i sted. Det som kan virke overraskende på denne lista er at 2 av de bøkene vi nominerte, Kompani Orheim og Få meg på for faen, de er blitt filmatisert etter den tid, og de er også typiske ungdomsfilmer. De regnes som typiske ungdomsfilmer, de 2 bøkene. Og vi i nominasjonskomiteen, vi var jo helt brennsikre på at Kompani Orheim kom til å gå av med seieren. Altså
kriterier som betød mer enn åpenbart på tilfellet. Og vinneren ble jo da Huggerne av Roy Jacobsen, som handler om en evneveik Timo i den finske vinterkrigen, altså 1930-1940. Så både Renberg og Nissen har ungdom som hovedpersoner. Handlingsforløpet spiller pubertet som brytningstid. Likevel så vinner ingen av dem UKP, altså ungdommens kritikerpris. Det er jo interessant i seg selv. Hva synes de om den voksne vinneren? De leste Ture Erik Rudd, Uranofilia. Det gjorde ungdommen. De som har lest Ture Rudd vet jo at han har veldig særegen energi og mye sånn ny ord. Altså han skaper litt sånn ubegripelige romanunivers, og vi har der verdensmaskinen som skaper oss. Den oppfattes som noe utilgjengelig. Juryklassene diskuterer, er det en gammelsverk? Er det her nyskapende? Det er jo alltid en diskusjon som alltid har vært i kunst. Er det gal eller genial? Vi voksne kritikere mente det her var genialt og viktigst. Når de ungdommene på sin side valgte Huggerne, så bekrefter en tendens vi har sett i den franske prisen som har vart en del lengre enn den norske. Den Congo de Licence. Den har jo vart i 27 år. De franske ungdommene har kåret samme prisvinner som voksne i løpet av altså 3 ganger hva det skjer. De har en teft for kommende stjerner derimot, den franske. Og når det gjelder Huggerne, så fikk den boka i 2009, altså 4 år etter at ungdommen plukket den ut, så ble den nominert til The Impact Literary Award, altså den største prestisjetunge prisen for oversatt litteratur. Den kom 4 år senere, så ungdommen så kvaliteten her langt forut for sin tid. Og det er jo en utrolig god bok, så jeg er veldig glad. Det var min favoritt. Vi hopper til 2007. Her er det da min kollega i Bergens Tidende, Guri Fjellberg, som er kritikerfadder. Hun skrev da et essay om her, så jeg skal ta litt av de tingene hun skrev om 2007. Hadde vi hatt PowerPoint, så skulle vi få sett at Anbak av Jon Fosse var nominert det året, og Stig Sæterbakkens Usynlige hender blant annet. Tynneste boka, Anbake, og de som har hatt elever i ungdomskultur vet at de ofte de tynneste som blir lest først. Det kommer litt an på elevene. Noen går jo og kjemper seg gjennom de tjukkeste for å kose seg med de tynneste. Men i hvert fall, som Guri så treffende sa, aldri har vel Fosse opplevd at tenåringsjentes kappspring etter en av bøkene hans, som var en søreklasse eller annet. Så skriver Fjellberg om hvordan hun opplever å nærlese Anbake og Usynlige hender med klassene. Blant annet så trekker hun frem at elevene irriterer seg over at de ikke har lykkelig slutt. Det er en sånn type konvensjon som de bryter med, som elevene synes finner irriterende. Det er jo noe vi voksenkritikere ville sagt at det var originalt. Ja, det er et originalt grep. De vurderer ikke det som et originalt grep. De vurderer heller ikke det som noe som gir boka ekstra kvalitet. Så det er en forskjell. Fosse vet jo alle har alle her gjentagelsene og har mye undertekst. Det er det jo ingen tvil om. Og Guri trekker seg frem på ambivalent elevene er til å tolke tekst når de skal sitte i denne juryklassene. Mens vi voksne kritikere, vi vurderer fretydighet nesten som kvalitet på autopilot. Så er det ikke noe de nødvendigvis ser fretydighet som et tegn på kvalitet. Det kan være at de synes det er uklart og ullent og rett og slett gjør boka ubegripelig. Hun trekker også frem det her med identifikasjon og gjenkjennelse, som brukes på en sammensatt måte av de her elevene i de her klassene. Elevene synes det var lettere å identifisere seg med en 40-årig politimann enn en 13-årig i Anbake. Noen ganger så er det at man ser at ungdom liker sammensatte karakterer. Det er også en som bryter med en idé om at det skal være enkelt og lett. De har mer sans for det. Gjennomskuer hvis det blir for konstruert. Det spiller faktisk ingen rolle om karakteren er på deres alder. Det er også en sånn myte at de må ha noe som er kjent igjen i aldersmessig. Annet poeng Fjellberg trekker frem er at elevene lar moralske domsavsigelser, altså moraliserende tendens,
går hånd i hånd med estetiske vurderinger. For eksempel når de da diskuterer Hesselby og Johan Hårstad, som vinner denne prisen, så er elevene indignert over at forfatteren tillater seg å tukle med Albert Åberg. Og gjøre det, som jeg siterer hva Guri skriver, og gjøre deres barndoms helt Albert Åberg om til en deprimert krufs går bare ikke an. Det hjelper ikke at jeg hevder at han blir offret for at forfatteren skal få kritisere etterkrigstida velferdsstat. Å gjøre Albert Åberg til en fyr som velger sin puslete far for meg kjærligheten er for drøyt. I 2007 så ville dere sett at Hesselby er den mest samfunnskritiske roman på den nominasjonslista. Og den bekrefter at ungdommen liker romaner med engasjement. Det er helt klart at de liker romaner som går i med samfunnskritisk retning. Det merker man også i diskusjonen. I tillegg så viser det jo også at de setter pris på postmoderne intertekstualitet. Det må jo bare være noen referanser de kjenner seg igjen i. Og Albert Åberg kjenner seg igjen i. De har jo en sans for det, åpenbart, hvis det bare er referanser de kan forstå. Tiller vant prisen for innsirkling det her året, som ungdommen leste. Den var også på nominasjonslista. Det er jo en sånn metaromanaktig, vil jeg påstå, hvor sånn identitet konstrueres og rekonstrueres og alt sånt. Fjellberg sier ingenting om hvordan ungdommen forholdt seg til boka, men kanskje er metafiksjon mindre interessant for ungdom enn samfunnskritikk. Det er jo min ville gjetting. Vet du om du, Bjarte, kan huske noen diskusjoner? Nei. Vi hopper til 2008. Her er jeg kritikerfader, og følgende bøker, så gjerne skulle vise dere. Jeg får plukke ut det jeg skal snakke om. To av de bøkene i 2008 som er nominert, de er bygget på faktiske hendelser og personer. Den ene er Gaute Heivold sin bok Himmelarkivet. Handler om motstandsmann Louis Håganvik, som ble tatt til fange av Gestapo under 2. verdenskrig og døde i fangenskap etter kort tid. Tok sannsynligvis livet av seg. Andre boka, den vant også ungdommens kritikerpris. Det er Nicolai Frobenius. Jeg skal vise dere frykten, bygger på forfatteren Edgar Allan Poes liv. Den er biografisk. Forskjellen mellom Himmelarkivet og Jeg skal vise dere frykten er at Himmelarkivet er mindre, eller jeg kan si, sistnevnte, Frobenius' bok er mer tydelig fiksjon. Og når det gjaldt Himmelarkivet, så var elevene opptatt av de her moralske sidene ved å basere en bok så tett på faktiske hendelser. Og om forfatteren av moralske grunner kan ta seg fri den frihet som han vil. Det ble diskutert mye. Og 2 år etter at elevene diskuterte de her sidene ved Himmelarkivet, så dukker opp samme debatt, men da i offentligheten. Det er da rundt boka Før jeg brenner ned som Heivold fikk Brageprisen for. I 2010 så går Jon Michelet ut mot Før jeg brenner ned med argumentet som for meg var ekko av det vi hadde diskutert 2 år tidligere. Samme ankepunktene som elevene mine hadde rundt Himmelarkivet. Og her er det Michelet skrev i Dagbladet om bruk av faktiske hendelser og personer. Heivold skiller ikke mellom dokumentasjon og fiksjon. Han dikter om virkelige mennesker i nær fortid og forestiller seg hva de tenker og føler. Vi bør ha respekt for menneskene dette gjelder. I dette tilfellet er jeg ikke sikker på at forfatter og forlaget har hatt det. I en tid der grenser mellom fiksjon og virkelighet utviskes med reality-TV og jeg vet ikke hva, er det ekstra viktig at vi markerer hvor grensene går. Jeg vil også si at de diskusjonene i juryklassene kan faktisk ligge foran det som skjer i offentligheten for øvrig. Skal jeg avslutte med å si litt om årets diskusjon. Kritikerprisen for voksne i 2008 gikk til Per Petterson og jeg forbannet Tidsel. Så hva synes elevene om Per Petterson? De leste den boka. Og det kan jeg si, det var en av de bøkene de interesserte seg minst for. Det var 0 engasjement. De traff på skuldrene. Så det hjelper å si mange prisbelønt og alt sånt. Det bryr seg ikke. Det er veldig ærlig, og det er veldig sånn tett på tekst. I den grad jeg mente noe som
etter at han Arvid, hvis du skal lese den, det er jo om Arvid og hans forhold til både sin tidligere maoisme og sin forhold til sin mor. Jeg vet det var barnslig. Ja. Altså, det er for lavt tempo hos Per Petterson. Det er så enkelt som det. Det kan man jo kanskje si, men altså, det blir for lavt til at den har sjans. Vinner ungdomsskriv. Så er vi kommet til 2009. Dette året vant Thomas Espedal kritikerprisen for Imot kunsten. Den var ikke nominert til UKP. Vi har jo hatt Espedal før. Det som er spesielt med 2009, det er at i broparten av de her bøkene så var homofili tema. Altså det var lurt på hva det her var. Så det var de oppdaget det. Sant? Det er jo det jeg sier, nominasjonskomiteen skal kun ta hensyn til kvalitet. Det er jo vårt mandat. Så de lurte på om det var for å øke deres toleranse for homofili. Og så sier de, ja, men det er jo ikke noe å lage saker lenger, sant? Det er jo unge og moderne. Ja. De vil ikke ha bøker som er valgt ut fra andre kriterier. Det var det som kom tydelig for spesielt i klassen. De vil ha bøker, sant? Det her er en avtale mellom, ja, og det er jo premissene jeg går inn på. Og kun litterær kvalitet vil de vurdere. Som dere ville sett, i 2009 så var Min kamp 1 nominert dette året. Og for meg som da jobbet som kritiker i Bergens Tidende og var da involvert i denne diskusjonen i og med at jeg satt og anmeldte alle disse kampbøkene, så var det utrolig interessant å besøke klasser hvor de satt og leste Knausgård helt sånn ubesudlet. Det var virkelig spesielt. Debatten raser i offentligheten, mens elevene sitter og leser som i hvilken som helst annen bok. De fikk jo med seg, en klassen var på Bost, og de fikk jo med seg, fordi broren til Knausgård bor på Bost. Læreren sa, broren var skole, å ja. Det som var påfallende i diskusjonen rundt denne boka, det er at elevene var faktisk ikke opptatt av etiske spørsmål, i samme grad som med Heivold. Og det vet jo alle at det var jo det som var hoveddiskusjonen i debatten. Bruke familie og alt det her på denne måten. Det brydde ikke elevene seg om. Min hypotese er at det forklarer rett og slett fortellerstemmen, grunnen til det. For Heivold, han bruker allvitende fortellerstemme. Han går inn i hodet og forteller hva han tenker og føler de her fiksjonskarakterene. Knausgård er jo jeg-forteller. Og da er det greit for dem. Det er en annen generasjon. Og det er jo det Michelet også reagerer på, det er at du later som om du kan si noe om faktiske personers tanker. Og det er jo det også Seierstad, hvis dere husker den debatten nå, at dette har vært en av 10 års diskusjoner. Det er jo ikke det at også Seierstad nødvendigvis drar til Kabul og intervjuer en homogenlig og opptrer som en viktig forteller. Så elevene er gode til å ta sånne ting. Det er imponerende. Det elevene var kritiske til når det gjaldt Min kamp, var formspråket. Helt klart. Ja. Det her lange essayistiske dragene, og det her fokuset på detaljer, det falt ikke i smak. Det er så stilig der å se. Akkurat som offentligheten ble jo veldig polarisert i det her Min kamp-debatten. Akkurat samme polariseringen skjedde i klasserommene. Det var sånn besynderlig. Enten var de veldig betatt av Knausgård i jentene, kan jeg jo da innrømme at det var hovedøyen der. Eller så ble det for kjedelig. De ble for løse, og liv og denne provoserende og uinteressant. Mange gutter, litt sånn jenter mot gutter. Jeg vet ikke om det var sånn i offentligheten for øvrig, men det var noe ofte det i klasserommene. Og den vant jo ikke noe ungdommens kritikerpris, Min kamp. Den som dette året ble faktisk veldig diskutert, det var ikke Min kamp. Min hypotese er jo at man ikke bruker avvikelsesfeller greit for elevene. Det de reagerte på, det var Ingrid Storholmen sin hybridtekst, Tsjernobyl-fortellinger.
Det provoserte han. Boka det er en sånn blanding av journalistikk, selvbiografi, fakta og diktning, og den bygger på intervjuer som hun Storholmen gjorde med overlevende eller som var berørt av Tsjernobyl-katastrofen i 1986. Som er veldig ung, det er mange år siden. Men den er en atomkatastrofe, og det er 10 etterpå. Veldig dramatisk. Og det elevene reagerte på, var jo selve sjangerblandingen. De mente, hissig gjeng, de mente at Storholmen misbrukte de her intervjuobjektene i sitt eget kunstprosjekt. Det vi voksne kritikere roste, og hun fikk mye ros for sine Tsjernobyl-fortellinger, det ble ros for det eksperimentelle formspråket. Det er oppfattet elevene som rent støy. At hennes eksperimenter overdøver det de personene som opplevde Tsjernobyl faktisk hadde lyst til å si. Det var sånn det ble lest. At hun stjal oppmerksomheten. Og det var rettferdighetssansen. Altså jeg håper at de syntes det var urettferdig overfor offene at her står kunstneren og viser seg frem. Det er veldig sånn, ja. Så de moraliserte, ja, men vi voksne kritikere ville jo aldri funnet på å komme med sånne ting. Men jeg synes det er greit at alt eksperimentelt er ikke nødvendigvis bra, kanskje. Alt i alt når det gjelder sånn, bruk av selvbiografisk materiale, altså faktiske hendelser og personer, så inntrykk at du ikke synes det er spesielt. Og det tror jeg ikke er så rart, for det her er jo en generasjon som har vokst opp med blogger. De er vant med å lese personlige uttrykk i sosiale medier. Så for de representerer ikke det noe nytt i seg selv. Den som vant i 2009, det var Jon Øystein Flink. Det var da sex, død og ekteskap. Den hadde jo ikke homofili-tema, han hadde ikke noe for virkeligheten, og den vant rett og slett fordi den hadde humor. Det var det vi sa. Eneste boka med humor. Det vil de ha. Ok, vi hopper videre. Hva har jeg mye igjen? 15. Ja, men det her skal vi se. 2012. 2010 og 2011 så var jeg ikke kritikerfodder. Vi hopper da til 2012. Og her er det bare en bok som bygde på faktiske personer og hendelser. Det var Lars Amund Våge sin bok Synja. Ja. Der skriver han om seg selv og sin autistiske datter. Og det var en bok som de likte veldig godt. Og grunnen til at han oppfatter det som veldig ærlig bok, fordi at han ikke han gir ikke glansbildeversjon av virkeligheten, altså hvor vanskelig det faktisk er å ha en handikappet datter. Han skriver om vanskene der. Vi var veldig rørt av den ærligheten som oppfattet som genuin. Vanligvis er det ikke sånn klar favorittbok. Faktisk ikke. Nå er det det, men andre ganger som ofte er det diskusjon innad i klassen, og vi har jo 2 klasser da. Det som er spesielt med 2012, det var at en bok seilte frem som en superfavoritt i begge klassene. En klasse på Katedralskolen i Bergen og en klasse i Nordland Grieg skole. Og helt uavhengig av hverandre, så var det virkelig superentusiastisk for den som vant, også Ungdommens kritikerpris. Det var da Eivind Hofstad Evjemo sin kollektivroman. Det siste du skal se er et ansikt av kjærlighet. Veldig spesielt at de blir så unisont begeistret for en bok. I 2012 er det veldig mange etablerte forfattere på lista. Vi har Vigdis Hjorth for eksempel, hun vinner da også kritikerprisen. Vi har Per Petterson igjen, og så videre. Spesielt med Evjemo er jo at han er debutant i tillegg. Nei, det er han ikke. Nei, det er andre boka han er. Han er ung, vi gjør de andre uetablert, og er en forfatter, de sier, han ligner ikke på noen av de andre. Han fikk de andre til å bli veldig like, for han var så forskjellige. Det rare med denne boka, og han var jo vel tydeligvis litt forundret selv, Evjemo, at han skulle vinne Ungdommens kritikerpris. Den er ikke selvbiografisk, det er ikke noen sånn psykologisk tette relasjoner, ikke noen sånn typisk psykologisk roman.
kommune. Elevene leste han som en skildring av det moderne liv som en fasade. Som en sånn gedigen iscenesettelse av lykke, og hvor all svakhet er skambelagt og som må skjules. Det var sånn de leste den. Og det kjennes igjen akkurat den fasade og sårhet og ensomhet bak. Helt klart at det var noe som traff dem. Det handler også om velferdsstaten, alle stedsnærværende velferdsstaten og institusjoner. De er her som de vokser opp på en helt annen måte i institusjoner enn min generasjon og dere. Noen traff dem der som var bemerkelsesverdig, rett og slett. Vigdis Hjorth, hun vant å leve på skolen. Nok en gang en bok som den sitter seg likegyldig til. Interesserte seg ikke for det. Eneste som er interessant er da vi som er opptatt av post. Ok, det rekker 2014. En kjapp for 2014. 2013, Agnes Ravatn vinner, Klubbtribunalet, Øyvind Ibred vinner for Sjøen. Jeg har ikke sagt så mye om lyrikk i dette foredraget, men jeg skal si litt om det når det gjelder årets bøker. De nominerte i 2014, får jeg ikke vise dere, men det som var en utrolig glede for meg som kritikerfadder, er at for første gang, så lenge jeg har vært fadder, så har elevene underveis vært begeistret for en lyrikksamling. Nærmere bestemt Christian Repstad sin 19 forgiftninger. Det er jo også begge klassene. Plutselig så er det en som... Det er klart det har noe med læreren å gjøre, men den entusiasme rundt en lyrikksamling var interessant nok så er det også mest samfunnskritikere av årets bøker som de da likte. Så det ligger noe der. Med andre ord, elevene er uforutsigelige. De er ikke så opptatt av form, så lenge innholdet engasjerer. Det de sa om Repstad, krevende samling, vel verdt slite. Det er jo fantastisk å leve i sitt.